tøye løven, kan jeg, og i dag, eller i den morgenen her, skal jeg lage en liten video av Sumo Deluxe, som er alt å spille. Det er et veldig gammelt spill, altså det er PopCap, det er et min spill som er litt sånn, og bitte liten å spille, så jeg vurderte å spille det i dag, så det er ikke så godt. Shoot balls by clicking on the screen where you want the ball to go. The gem in the back of the frog shows the color of the next ball. Clear balls by getting three or more of the same color. Last but not least, right colored balls attract and can create chain reactions. Don't let the balls reach the score, shoot coins for extra points. Right mouse button will swap the balls, and don't show this. Yeah, so jeg spilte veldig mye før, og så bare så godt det. Fuck. Spilte mye før, så faen feiler meg. Come back! No, don't leave me. Så hvis dere ser Zuma Deluxe EXE oppe der, så sorry for det, men spillet her vil ikke bli recordet i full screen. So I'm sorry about that. Nå får dere inn bare røde for noe, det er smart. Det er igjen for å være blå nærmere. Alt er ikke. Jeboy, bonus points! Ok. Level 1 av 3. Let's just go. Oh, that works. That's it. Takk for en jævlig stor kom og så. Nå har jeg til meg en gang. Spiller vel etter enn jeg husker. Kanskje det var vanskelig når jeg var liten da. Fordi det var noob video games. Oh my god, Rick. Men du har skrudd på den. Den var veldig høyt med seg. Ja, faen, jeg tror jeg hadde spillet med Crash, faktisk. Men sånn, why would you crash for me right now? Because now I'm recording, and you can't do that. Backwards ball, I'll take it. Trick shots, no. Fuck. Regul, grønn. Grønn, rød, blå, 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 gul, rød, grønn, grønn, rød, grønn, rød, rød. Eingom! Nå kjente jeg antagelig at jeg ikke liker. For det er dual, og det blir liksom to plasser å holde seg etter. That's annoying me. Ok, jeg skal over den. Ups. Klikk ut spørsmål.
Manche so ein New Game da. Oh. I'll take it, boy. Så det er basically bare et spill der det ligger kødder inn på. Og så bare spiller hvis det kjeder meg og sånn. Networks. There we go. More points. Åh, strekk meg så rett og rett. Let's go. Oh, ho, ho, ho. I'm trying to draw me, man. So. And my eye. Accuracy, really nice. There we are. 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 But then. You wait. Number three. About the points in the hood for you. Hvis jeg så post noen gang, så er det på grunn av at jeg klikker ut og spiller. Men det kan skje ganske ofte. For en samfunn du skal... Jeg burde egentlig lage en sensisensere. Men det her spillet her kan gå 60 FPS under en record, og det er jævlig bra, synes jeg. There we go. I'm feed out. So let's turn on the things my heart is over. But are you dying as well? Finger on there, switch to lines for the bonus. Fuck. Finger on. Oh. Wait, what? Try again. Yeah. Fuck. Jo. Ja. Det er alt for alle jeg har lagt opp i det. Skal vi bort på skolen nå? Jeg sa at det kunne bli en kort video, så sørg for det, men tusen takk for at dere så på det. Like eller dislike, jeg blir mye bra. Takk for meg. Nå er det ting jeg har malt, og feil.